Oh, herregud. Men dette må vi bare finne ut i morgen. Ja, men det kan vi bare snakke med en gang. Ja, med en gang, men da det jo de som sitter der selv. Ja, men det gjør ikke noe så lenge vi ikke produserer den. Mm. Skal vi gjøre dette en gang til? Kjempefint gulbra. Takk. Ok, en gang til. Sex life team. Wow! Må slide det andre veien. Ja! Det var det jeg visste. Tøyser du til med sånne unødvendige bevegelser? Men det gøy. Men det ganske langt for det andre, for hvis det blir sånn panikk, så det, kan det være gøy det også, men... Ok, se, og du kan legge det inn noen steder, kanskje? Ja, mot slutten, når det begynner å gå bra, da kan det... Nei, for Blanka har vi en av de, da noen andre holder 600 kilo min. Ok, men det er ditt. Larsen? Vi prøver, kan jeg prøve den? Ja, og så kan du tenke opp sykehuset, og så skal vi se på en sånn falltest. Ja, slett inn den vi klarer. Ja. Dette må ikke vi se på. Det er hemmelig. Mm. Vi går opp og finner de andre. Vi skulle jo vært her nå. Ja, vi skal øve inn om to minutter eller noe sånt. Jeg lurer på om vi bare skal sette oss og vente her. Ja. Det her er litt sånn... Godt med alt som er gjort. Ja. Er Paul der?